Namnet Kabel-Engseth leder da det regionale prosjektet for implementering av elektronisk kurve i hele Helse Nord. Prosjektet er en del av Helse Nord sin kvalitetsstrategi, der kunnskap, pasientfokus, pasientsikkerhet og dokumentasjon og analyse av klinisk praksis er satsingsområdet. MetaVision, som da systemet heter, som skal innføres som elektronisk kurve i Helse Nord, det skal innføres da som en gjennomgående kurve i alle 11 sykehuser i Helse Nord. Og til å gjøre den jobben her, så er det et team på sånn ca. 15 personer, som er en fast kjerneteam i prosjektet. Det har vært mange involvert fra forskjellige sykehus. Alle HF-er egentlig har vært involvert i diverse arbeidsgrupper, referansegrupper. Men kjernegruppa er da stort sett den gjengen her, med klinikere, farmasøyter, tekniske ressurser og prosjektledelse. I tillegg så har vi jo løpende samarbeid både med innføringsprosjekter i hvert HF, og Helse Nord IKT har en viktig rolle her. Vi er ikke så mange, og vi er stadig på jakt etter interesserte klinikere som kan bidra i prosjektet. Akkurat nå er vi litt magert med legeressurser for den siste etappen, som er implementering. Prosjektet har pågått fra 2014-2015, og det har vært på bakgrunn av en anskaffelse på et par år før det igjen. Modellen som er valgt, det er jo da en leverandør som står bakom produktet, som heter Tieto Evry. Og bakom der så er det en programvareleverandør som heter AMDsoft, hvis noen har hørt det i noen sammenhenger. De leverer da MetaVision til Helse Nord, og jobben til det regionale prosjektet er da å konfigurere, altså å ferdigstille løsninger med layouter og legemiddelpakker, maler og så videre. Gjøre alt arbeidet som skal til for at denne løsningen skal passe inn i Helse Nord. Vi utarbeider opplæringsmateriell, det er e-læring, det er klasseromsmateriell, det er hjelpefilmer, og det er det som skal til for å støtte opp under innføringen. Vi lærer opp da hovedinstruktørene i UNN, som er da Janne Nilsen sitt prosjekt. Hun kommer rett etter meg her. Og vi bidrar med å koble opp medisinsk-teknisk utstyr. Det er jo en av de store nytteverdiene vi ser med å høste data fra medisinsk-teknisk utstyr, framfor å i dag registrere det manuelt på papir. Vi skal støtte innføringen i alle helseforetak. Når det gjelder det lokale prosjektet, der UNN har sitt prosjekt ledet av Janne Nilsen, skal jo da kartlegge infrastrukturen, sånn at vi har oversikt over både medisinsk-teknisk utstyr, oversikt over nettverk, PC-er, man skal på mange plasser doble eller to skjermer. Det kreves ganske stort forarbeid som involverer mange både på avdelinger som skal ta i bruk det her, og MTA og flere deler av UNN. De skal lære opp sine instruktører som er avdelingsspesifikke, har kompetanse på det området som man skal innføre på i øyeblikket. Og vi har innført en ordning for at man skal paratetsvurdere. Man skal rett og slett ha en sjekkliste som dokumenterer at man faktisk er klar til innføring. Både når det gjelder tekniske sider, men ikke minst at både brukere har lært opp, ledere er påkledd til å støtte innføringen. Og prosjektet skal da selvfølgelig støtte opp under oppstartsperioden, og man skal drive lokalforvaltning. Sånn, det store bildet av målet med innføring av elektronisk kurve, som heter Vision, det er pasientsikkerhet. Det er det som er hovednytteverdien, hovedgevinsten ved det her. Særlig det med bedre og sikre legemiddelhåndtering har vært et fokus i lang tid, og vi mener MetaVision vil være med å hjelpe og styrke den satsingen på enda sikrere legemiddelhåndtering.
Så er det andre effektmål i prosjektet. Man vil jo kunne gjennom ha en regional løsning og ha strukturerte data i en database, kunne nå den informasjonen til både beslutningsstøtte og til forskning. Og man kan også tenke at en del arbeid som man sitter og gjør på papir i dag, dobbeltføring osv., det faller bort. Sånn at i det store så skal man også kunne frigjøre tid. Selv om enkelte vil oppleve at man registrerer mer, så vil andre oppleve at man har et lettere verre. Vi kjenner jo alle den delen her som vi trenger ikke å gå inn på. For enkelte så, og kommentarer som vi har fått underveis, det er at det her er veldig oversiktlig. Et blikk på det her så har du full oversikt over hvordan tilstand det er. Og at det å gå da derifra og over på det bildet som er på høyre siden her, det vil være en, kan si, både en læring og en modning før man har samme, med et blikk kan skaffe samme oversikt. Men i Sør-Øst har de nå gjort det her sånn cirka i 10 år, og er snart ferdig med sin utrulling av samme løsning. Og de dokumenterer, eller i hvert fall formidler til oss, at at det å bruke MetaVision, det å gå fra papir til elektronisk kurve, det gir mange gode effekter. Og så er det en kjempestor fordel som vi har i Helse Nord. Vi skal ha en regional løsning. Hvis vi sammenligner med Sør-Øst, så har de også en løsning per HF, men de har mange forskjellige databaser, så det betyr at en gjennomgående kurve som vi kunne ha i Helse Nord, en pasient legges inn i Sandnessjøen, flyttes kanskje til Nordlandssykehuset, kanskje til UNN etter hvert. Der kan man da rulle tilbake til kurven helt fra pasienten blir lagt inn. I dag så kjenner vi at det er mye papir og dokumentasjon som da i så fall måtte følge med hvis man skal få samme informasjon. Så en gjennomgående kurve for hele regionen, det vil jo skje i det øyeblikket vi har innført løsninger fullstendig. I første omgang så er det jo UNN som skal starte på intensivavdelingen nå her. Ja. Vi har bygd på samme løsning som Helse Sør-Øst, og vi har gjort litt mer med integrasjon med DIPS enn det Sør-Øst har gjort. Og løsningen i stort er veldig konfigurerbar og gir oss mulighet til å gjøre forbedringer og endringer i fremtiden. Når det gjelder UNN, så startet vi i Harstad, som mange kjenner til, UNN Harstad i november, men lange svartider, det ble avdekket en del feil som ikke var funnet under testing, det var en del utfordringer med arbeidsflyten, gjorde at UNN Harstad gikk tilbake på papir. Og prosjektstyret nå besluttet at man venter til 2022, også på grunn av arenainnføring i høst. Man gjør tiltak for å løse feil, forbedre svartider, og det at avstand til datasenteret som ligger da ved Universitetet i Tromsø påvirker svartidene så sterkt, det jobber vi med å eliminere mest mulig av. Så da er det både tekniske løsninger som Hånd IKT jobber med, og forbedringer og løsninger som jobbes med. Og da er det jo det her noe som Janne kom mer inn på, intensivavdelingen i UNN, eller begge avdelingene i UNN, 19. mai. Og ellers så er det arena som også kommer senere i møte her i høsten 2021. Så resten av UNN, MetaVision UNN, kommer i 2022. Og ellers så besluttes det en ny plan for resten av Helse Nord i førsommeren. Så det er programstyret som består av direktørene i alle HF som beskytter. Når det gjelder da innføring, så er det jo en stor endring fra å gå fra papir til å gå til en digital løsning, men det åpner også et stor mulighet for endring. Og det er jo der vi oppfordrer lederne til å være sterkt påkoblet, sånn at de både har innsikt i løsninger og kan påvirke endringsledelsen, eller drive endringsledelsen og påvirke endringer. Man kan påvirke, noen prosesser blir påvirket, og noen kan man påvirke. Så det at enkelte, som jeg sa i sted, vil oppleve litt merarbeid, det
vil kunne være andre som høster av det igjen. Så det vil kunne være en endring i måten man jobber på for alle sammen. Lederinvolvering er svært avgjørende for å lykkes. Vi oppfordrer alle ledere til å gå på kurs. Vi lager et eget opplegg for å informere ledere, men gå på kurs, lære løsninger, vær rustet til å bidra til en vellykket innføring. Det er en oppfordring fra oss på regionalt. Ja. Janne, vær så god. Hei, Janne Nilsen heter jeg, og jeg er leder for innføringsprosjektet av elektronisk kurve i UNN. Innføringsprosjektet i UNN, det ser sånn ut. Det består, vi har et prosjektstyre som er felles for både MetaVision og Vipps Arena. Og selve innføringsprosjektet for MetaVision har et opplæringsfag- og endringsteam og et teknisk team. Og vi er ca. 8 stykker som skal bidra til å innføre den regionale løsningen av elektronisk kurve i UNN. Og vi er litt forskjellige. Helsefaglig utdannet, teknisk, litt forskjellig. Så støtter vi oss litt på de lokale, på det tekniske siden, medisinsk teknisk og på Helse Nord IKT til en del avløsninger. Så er det jo sånn at vi er jo veldig avhengig av de lokale altså ressursene i sykehuset, som er klinisk, med å ha instruktører og stuebrukere for å få innført dette. Helt kort om elektronisk kurve, det har egentlig Ann Kolbjørn sagt ganske mye om. Men de skal også erstatte papirkurven, og ser det på bildet også at det går fra papir til elektronisk. Med de vitale parametrene og sånt til pasienten. Men det er en del som må forberedes for å få til dette. Og blant annet så er det veldig viktig å se på arbeidsflyt. Det kommer til å bli store endringer i arbeidsprosessene. Med å gå fra papir til elektronisk kurve, så det er viktig å starte tidlig med å se på hvordan vil dette påvirke hos oss. Så er det jo sånn at for å gjøre den kartleggingen, så må man jo ha detaljkunnskap om avdelingen, og samtidig ha god kjennskap til MetaVision. Så det å kanskje tidlig ta e-læring og begynne å sette seg inn i det kan være lurt. E-læringen ligger på campus. Det er jo også litt sånn todelt det der at det å ta opplæring i et noe lenge før du skal starte kan også være en bakdel. Da må man kanskje ta på nytt igjen for å oppdatere seg like før oppstart. Og som man på Bjørn sa, så er det jo nå bestemt at intensivt starter nå, og resten av UNN er utsatt til 2022. Så er det en del regionale retningslinjer og prosedyrer. Ligger i dokumentsamlingen som står her. Og det er lurt å se på den og se på hvordan det kan, om det er noe der som, og se på de lokale prosedyrene man har på post i forhold til det. Ja, forberedelse på opplæring. Det å gjennomgå opplæringsplanen, han Kolbjørn nevnte vel det, at det regionale prosjektet, kurveprosjektet, de leverer en opplæringsplan og en innføringsmanual for MetaVision. Og den skal vi legge ut på nettsiden vår, sånn at de kan ses og gjennomgås. Det er viktig på post at man tenker over hvor mange ansatte har vi, hvor mange instruktører og superbrukere for leger og sykepleiere vil vi trenge. Når vi kommer til oppstart, hvem skal bidra da? Har vi tilstrekkelig med folk? Og man må tenke at det bør være folk på topp i en tidsperiode på 2 uker. Og vi bruker å anbefale at de instruktørene og superbrukerne er frikjøpt en del fram imot oppstart fra de får opplæring til. Og så er det som Kolbjørn også sa, det er instruktørene som lærer opp. Vi lærer opp instruktørene fra prosjektet, innføringsprosjektet, og instruktørene lærer opp superbrukere og sluttbrukere på post selv. Og det er jo selvfølgelig viktig at de er motivert og informert om de som skal være superbrukere og instruktører. Planlegg er drift og turnus, og vi prøver nå å få på plass plan for 2022 så fort som mulig,
sånn at dere får tid å legge ting i turnus. Men se på aktivitet. Kan vi ta ned aktivitet i en oppstartsfase? Er det mulig? Er det hvordan? Men vi kommer til å også være på i land med dere og rådgiver. Så ligger det e-læringskurs for leger og sykepleiere og forskjellige på campus. Og det kan man jo begynne å ta, selv om det kan være lenge til oppstart. Men det kan være en måte å begynne å sette seg inn i. Ellers så ligger det også i kompetanseplanen. For de ulike yrkesgruppene. Her er bare et eksempel på hvordan opplæringen foregår. Instruktørene får 5 dager undervisning. Og de lærer opp sine sluttbrukere og superbrukere. Superbrukere får 1 dag opplæring, og sluttbrukere 3-4 timer. Vi har hatt 3 timer, men etter at vi gikk opp i Harstad, så vi veldig at det kanskje kan være en fordel å legge det til 4 timer, for at de syntes det var veldig kort tid. Og vi skal jo lære av de erfaringene vi har gjort oss. Og så er det 2 uker oppstartsstøtte, og der bistår jo også innføringsteamet litt i oppstartsstøtte når, med det vi har av ressurser. Og så går man over i ordinær drift, og så er det jo sånn at selv om man har fått et nytt system, så går det fort noen måneder før man har det helt i fingrene. Ja. Teknisk kartlegging, det gjør vi underveis nå hele tiden. Vi kommer til å komme rundt på postene og bistå dere i å se på hva har man i PC-a, hva er infrastrukturen, trenger man strømpunkter, trenger man nettverkspunkter. Ja, så er det litt lurt å tenke på hva må man ha utstyr, hva bør man ha, kanskje ikke så mye hva er kjekt å ha. Men også gjennomgå innføringsmanualen. Og så er det dette som også han Kolbjørn Engelseth sa, dette med paratesvurdering, det er ganske nytt. Det er sånn at vi kommer til å samarbeide med postene som skal starte, gå gjennom denne sjekklista og se at man har de tingene på plass som skal gjøre at man er klar til den dagen man skal starte. Og ser vi at det er poster som ikke blir klar, så har prosjektstyret mulighet til å sette ned foten og si at da får dere ikke starte akkurat da. Og så er det viktig når vi innfører nye systemer at vi har nytteeffekter, og de er viktige. Det er jo både støtte for ledere, det er motivasjon, det er kommunikasjon. Og det at systemet tas i bruk på den måten som det er tiltenkt, er kanskje den viktigste suksessfaktoren for å få nytteeffekter ut. Og her er bare noen eksempler på dem, som dere kan se på. Så er det sånn per nå at vi starter på intensivavdelingen og MIO, medisinsk intensiv og hjerteoppvåkning, 19. mai. Også at de andre avdelingene skal avvente til 2022. Og vi kommer til å bruke tida fremover til planlegge og kartlegge utstyr og infrastruktur. Og så legger jeg med noen sånne små sluttet til dere der dere kan se hvor dere finner informasjon. Blant annet så ligger det en oransje knapp på forsiden på intranett, der vi hele tiden oppdaterer med informasjon om Metavision. Ja. Heidi Johansen heter jeg, og jeg er prosjektleder for innføring av DIPS Arena i Helse Nord. Jeg skal sammen med Eli Larsen, som er prosjektleder på UNN, fortelle litt om innføringen som vi holder på med i regionen, og så skal Eli være mer konkret på de forberedelsene og det som skal foregå her på UNN. Jeg skal også ta med meg litt erfaringer fra Helgelandssykehuset, hvor vi nå er i gang med DIPS Arena. Og så skal vi til slutt vise oss en liten teaser, en liten demo av DIPS Arena, hvis teknikken står og spier. Det satser vi på at de gjør. I løpet av 2021 så skal DIPS Arena innføres i hele Helse Nord. Vi har jo utgangspunktet prøvd å pare oss sammen med tidslinjer til Metavision, sånn at vi skal i minst mulig grad gå trø i beina på hverandre. Men vi gjorde faktisk en pilot ved UNN Longyearbyen i fjor i november, og selv om det er lite, så ga det oss veldig mye læring. Men hovedinnføringen startet i år, og vi gikk altså opp 14. mars på Helgelandssykehuset. Det skal jeg si litt om på slutten av denne delen av presentasjonen. Og så er det nå 1,5 uker til vi skal opp på Nordlandssykehuset.
Så der står vi på hodet, både på Nordsykehuset og hos oss, for å forberede oss og gjøre oss klar. Og så ruller vi over sommerferien, og så er det Finnmarkssykehuset som er først ut på høsten. 10. oktober går de opp. Og så er det UNN da til slutt, som er 20. november. Og det var en som spurte meg tidligere om det er bevisst at det er søndager vi går opp. Og ja, det er det, fordi det må være minst mulig aktivitet. Vi tar ned hele DIPS når vi skal ta av DIPS Classic og sette på DIPS Arena. Overgangen fra DIPS Classic til DIPS Arena, den er veldig stor. Det kan vi ikke si nok. Det må betraktes og planlegges som et systembytte, og det forsterkes av at vi slår av Classic. Så når dere kommer på og vi har installert DIPS Arena, så har dere ikke Classic-tilgangen som dere har i dag. Vi flytter hele Classic, som er veldig forandret, over til DIPS Arena, og det kommer også mye nytt med DIPS Arena. Det vi ikke tar med oss i denne omgangen, det er behandlingsplan for miljøterapi og sykepleie. Det henger sammen med at DIPS skal gjøre noen endringer på den, og vi skal gjøre mye mer forberedelser i regionen. Parallelt med denne her hovedflyttingen, så jobber vi også med utvikling og tilrettelegging av, og pilotering faktisk, av mobile løsninger, sånn at man som kliniker skal kunne registrere i sanntid, bedside, og at også pasientene skal kommunisere enklere med oss ved hjelp av håndholdte enheter som mobiler eller nettbrett. Og så er jeg veldig opptatt av denne røde pilen som dere ser her nederst. Vi har hatt folk med oss fra alle foretakene inne i hele utviklingsløpet. Men jeg er helt sikker på at når vi får den, dere får løsningen lagt i hendene, så vil dere ønske dere noen endringer, kanskje noen bedre tilpasning til arbeidsprosesser, for eksempel, og det må vi planlegge for. Dette skal jeg ikke gå gjennom på noen som helst måte, men en illustrasjon av funksjonaliteten i DIPS Arena. Hver sånn lyseblå boks illustrerer en funksjonalitet. Det som er viktig å merke seg på denne, det er de gule prikkene. Hver sånn gul prikk er tegnet på en type, på et område eller en funksjonalitet som er enten vesentlig endret eller helt nytt i arena sammenlignet med Classic. Det er bare for å gi et inntrykk av endringsomfanget som kommer med DIPS Arena. Og så vet vi også at med arena som er kurve, så blir det endringer i arbeidsprosessen. Det må man ta godt inn over seg i forkant, før man går over, fordi man må sette rutinene sine lokalt i forkant. Det blir endringer i hvem som skal gjøre ting, og hvordan man gjør ting. Hvis man ikke gjør det i forkant, så må man gjøre det i etterkant, og vi vet av erfaring at det genererer masse etterarbeid. I regionalt prosjekt så lager vi alt opplæringsmateriellet. Vi lager e-læring, presentasjoner, demoer, hurtigguider og masse oppgaver som dere kan øve på selv. Så tilpasser vi det, setter vi det sammen til yrkesgrupper og rollene dere har og arbeidsoppgaver dere gjør så godt som vi klarer. Og så er det jo Eli og det lokale prosjektet som skreddersyder helt til det behovet man har her på UNN. Og alt vi lager, det har vi samlet på en plass som heter Arenaportalen. For å hjelpe dere og gjøre dere kjent med Arena, så har vi også laget masse demoer. Hver onsdag så har vi klokka 11, så setter vi opp en demo av en funksjonalitet i DIPS Arena. I dag er det oppgaver medisinsk koding som skal demonstreres, og det skjer på Teams. Der kan alle logge seg på, og det tar inntil en halv time. Det får vi veldig masse gode tilbakemeldinger på. Jeg nevnte at alt det vi lager, det samler vi på en plass, og lager en verktøykasse for dere, sånn at det skal være enkelt å hente informasjon om DIPS Arena, enten det er opplæring, eller støttemateriell, eller filmer. Denne skal vi demonstrere helt på slutten hvis teknikken står oss bi, og det er et kjerneverktøy som dere må merke dere med en gang. Her er en QR-kode som dere kan skanne dere rett inn på, for eksempel når man jobber på mobil. På Helgeland ble det veldig mye brukt, og det samme er på Nordlandssykehuset. Som leder så har man et ekstra ansvar for å se til at enhetene og avdelingen er godt forberedt til man skal inn med DIPS Arena. Det blir en veldig stor overgang, det vet vi, også nå av egen erfaring. Vi har laget også en verktøykasse for ledere og nøkkelpersoner, og en av de viktigste tingene vi gjør, det er å gjennomføre arenaskole for ledere og nøkkelpersoner, sånn at man skal få ordentlig innover seg det endringsomfanget. Og få innsikt i hva det blir, vi lager sjekklister og så videre, og vi er ute i klinikken så mye som mulig. Og der vil jeg bare oppfordre dere på nytt igjen, invitere oss inn i møter dere har, spør oss om hjelp, vi stiller så langt som vi overhovedet klarer. Den sjekklista som ser helt til høyre her, som er illustrert, den går vi nøye gjennom i
i den arenaskolen for ledere. Så skal jeg avslutte med litt erfaringen fra Helgelandssykehuset før og Eli får ta over og snakke mer konkret om UNN. I stort så må jeg si at innføringen på Helgelandssykehuset gikk veldig bra. Så bra at det gir oss litt prestasjonsangst når vi skal fortsette videre i regionen. De var veldig flinke å forberede seg, gjennomgående hadde god opplæring. Hvis man ikke har tatt opplæring, så er man helt støkk, og man blir avslørt med en gang. Og man lager mye rot for seg selv og omgivelsene. Vi fant jo selvfølgelig litt grann feil. Det gjør man alltid, man skal bytte system, men det var håndterbart, det var ingenting kritisk, og vi har løst det meste. Det som var, skapte mest støy, det var utskriftsproblematikk. Det var mye knyttet til at det står gamle printer rundt omkring som ikke er oppdatert. Det tar vi hånd om før vi går videre. Og så er det tredje kullepunktet her som er veldig viktig. Snakket om i sted, og identifisere endringer og konsekvenser for avdelingen deres før dere går på, eller så må dere rydde veldig mye etterpå. Dette får dere informasjon om senere hos oss også. Vi vet at kontorsida får veldig mye nytt, det virker overveldende, bruker god tid på forberedelser. Generelt var det en krevende overgang, og det var stort behov for hjelp, og så må man også påregne at man gjør reopplæring og endringer av arbeidsprosesser, når jeg justerer på prosesser også etterpå. Til slutt på den positive siden, for det var mest positivt. Det er en moderne og brukervennlig løsning vi innfører. Det fikk vi tydelig demonstrert. Her ser man sykepleiere ved akuttmottaket i Mo, som ga oss stående applaus. Det var vi ikke helt forberedt på. For når de fikk akuttsengen på siste på Storskjerm i mottaket. Vi fikk veldig mye konkret gode tilbakemeldinger på nytteverdier i nytteeffekter i Dips Arena. Og jeg skal ikke gå inn på det her, jeg skal heller bare si at hvis vi får anledning til å komme inn på flere møter, så kan vi fortelle dere litt mer i detalj. Men vi har alle yrkesgruppene fornøyde med løsninger. Til slutt, hvis dere har anledning til å ha to skjermer, få det på plass før arena skal opp. Det hjelper dere, dere jobber mye mer effektivt, og det er veldig tilrettelagt i arena for det. Og så kan jeg bare avslutte med å si, i 2019 så stoppet vi planlagt innføring på grunn av at vi synes ikke løsningen var raskt nok for en klinisk arbeidshverdag. Det har vi jobbet veldig mye med, eller DIPS har jobbet veldig mye med etterpå, og vi friskmeldte den før vi kjørte den inn på Helgeland, og vi har ikke identifisert noen ytelsesproblematikk på Helgeland per i dag. Da har jeg rast igjennom sånn at du eller skulle få noe opptid, forhåpentligvis. Jeg heter altså Eli Larsen og er ansvarlig for innføringsprosjektet i UNN. Ja, vi vil bare kort si litt om prosjektdeltakelsen fra lokalt hold. Vi består i praksis av to stykker per i dag, får forhåpentligvis en forsterkning. Vi får litt hjelp fra EPJ-forvaltning på sånne spesielle saker. Prosjektet er godt forankret i ledelsen i UNN. Vi har felles prosjektstyre med MetaVision for at disse tingene skal gå sånn høvelig godt ihop med hverandre. Og det har vært mange folk fra UNN med på arbeidsgruppen i forbindelse med utviklingen av arena. De hovedoppgavene som vi har i lokalt prosjekt, det er å planlegge og organisere opplæring av sluttbrukere og superbrukere. Vi skal utarbeide og publisere kompetanseplaner for DIPS-brukere, drifte det lokale instruktørkorpset, koordinere lokale tilpasninger av regionalt opplæringsmateriell, organisere lokal oppstartsstøtte når den tid kommer, og så har vi da betydelig mye informasjonsarbeid som vi holder på med. Jeg kommer til å snakke stort sett mye om opplæring i denne presentasjonen, men også litt andre ting. Først litt om hvilke aktiviteter vi ser foran oss. Den øverste stipla linja er jo forberedelser i klinikken, som faktisk er i gang. Så har vi også disse arenademoene som det regionale opplæringsteamet kjører. De oppfordrer vi veldig mange til å delta på. Vi har begynt å kjøre sånne arenaskoler for ledere. Der har vi gjennomført to, skal gjennomføre en til ganske kort tid. Det er for at de skal skjønne hva vi står overfor.
Så er det dette med superbrukere. Vi har valgt å basere oss veldig mye på superbrukere her i UNN. Og de skal få litt sånn spesialopplæring i tillegg til å lære seg arena. Så skal de kjenne litt ekstra på hva de må bidra med når vi går i gang den 7. november. Men så skal vi også ha instruktører. Kommer litt tilbake til det her med instruktører. Så skal dere vite at sluttbrukeropplæringen i hovedstad starter den 27. september og varer til 5. november, sånn høvelig. Det er da vi kjører disse kursene som vi har i UNN, som er i vårs regi. Ja, vi har oppstart 7. november, og da er det to intense uker etter det, hvor vi kjører såkalt oppstartsstøtte. Kommer også litt tilbake til det. Muligens må vi kjøre en del oppfriskningskurs etter oppstart også. Ja, så litt om den vedtatte opplæringsstrategien som vi har i UNN. Eller regionalt for så vidt også. Da er det sånn at i regionen så har vi supergode folk i arena. Som vi kaller for regionale instruktører. Og de skal lære opp de instruktørene som vi skal rekruttere ifra UNN. Vi skal ha ca. 30 stykker. Og de skal rekrutteres ifra klinikkene. Klinikkene har fått frist på seg til 7. mai med å komme med navn på de konkrete som vi trenger. Det er meningen at hver profesjon skal lære opp egen profesjon. Den opplæringsmetoden som vi har i UNN, det er at vi baserer oss selvfølgelig på all den e-læringen som det regionale opplæringsteamet har laget. Veldig mye bra materiale som er laget der. Så skal vi ha disse webinarene som da skal kjøres av de lokale instruktørene av UNN. Og for noen så vil det være at de skal ha klasseromsundervisning med en instruktør til stede. Så det er mange som spør om hvor lang tid vil det ta, hvor mye opplæring trenger de forskjellige profesjonsgruppen, og der har vi prøvd å dele det opp så godt som vi kan. Fra 5 timer for de som trenger minst opplæring, og til kontor typisk må opp i en 15 timer. Absolutt alle som bruker DIPS skal kjøre e-læring. Veldig mange skal på disse webinarkursene. Noen skal på klasseromskurs. Og alle skal helst drive med egentrening i kursbasen som vi har. I tillegg så er jo det disse demoene som jeg igjen må reklamere for det er veldig bra. Ok, så er det de kursene som vi har laget i UNN her. Vi har basert oss på webinar, hovedsakelig. Og da er det 17 forskjellige kurs, eller 17 like kurs, som blir kjørt. Og da er det hovedsakelig for sykepleiere og miljøarbeidere. Ja. Så de har 17 valg å velge mellom. Så kjører vi 9 kurs som er beregnet for leger og behandlere. Og så kjører vi 10 kontor 1-kurs. Og så er det da de webinarene som vi i tillegg satser på å ha klasseromsundervisning med en instruktør til stede. Der er det 10 såkalte kontor 2-kurs, som er på en måte påbygningen av kontor 1-kurs. Så er det 9 operasjonsmodulkurs og 3 kurs som går på psykiatriske vedtak. De kjøres kun i Tromsø. Ja, vi har laget timeplaner for disse kursene, og vi har sendt ut på mail, foreløpig er det kun den måten vi har distribuert det på, alle disse kursplanene som vi har laget. Så her er bare et eksempel på en uke hvordan det her ser ut. Her fremgår det hvilken type kurs det er, og varigheten ut av dem. Ja, litt mer om hvilken type personell og hvilken opplæring de forskjellige gruppene må ha. Alle ansatte må ha mellom 5 og 15 timer med opplæring. Men så er det disse superbrukerne. De har vi sagt at de skal ha 50 timer cirka.
Vi skal være på 4 samlinger av 3 timer. Vi har tidligere gått ut og sagt at det var 5 samlinger, men det blir 4 samlinger etter at vi har sett litt nøye på det her. De skal delta på disse webinarene som er tilpasset egen profesjon, og de skal være brukerstøtte de første 2 ukene når vi går live. Så da skal de være ute av ordinært arbeid, men hjelpe sine kollegaer med arena. Disse instruktørene, det er de som skal holde alle disse webinarene. Og vi har sagt at før de starter, så skal de ha 2 ukers cirka opplæring for å bli bra i dette her. Og så blir de da ute av jobben sin for å drive disse webinarene i 6 uker. Og så skal de være i 2 uker med brukerstøtte etterpå. Vi går live. Ja, jeg tror jeg snakker litt om oppstartsstøtte. Det er jo den som starter ut den 7. november når vi går i gang. Da vil det være mye folk som er i sving for at vi skal komme oss over kneika. Og da er det de her superbrukerne som kommer til å være veldig, veldig viktige for å få de her hjulene i gang. Da blir det ca. 1 superbruker per 15 DIPS-bruker. Vi vil også ha disse UNN-instruktørene, som er da ca. 30 stykker. Det vil være folk fra det regionale prosjektet. Hvor mange blir der? Sånn 10-20 stykker der. Så har vi også regionale instruktører. Det er vel en handfull. Folk fra Helse Nord IKT, og eventuelt folk fra DIPS. Så vil vi etablere et sånn arena-senter med chat- og telefontjeneste. Og kanskje vil det også være sånn opplysningskurs i forbindelse med, altså rett etter at vi har gått i gang, for dem som måtte ha behov for det. Og så bare en sånn liten opps som jeg foretrekker å trekke frem. Det er det her med at kontorpersonell som vanligvis kjøres rotasjon på, de bør ha samme plassen de 2 første uken, for å si det sånn. Ok, nå er det rett før vi skal kjøre den demoen. Jeg vil bare si til slutt at DIPS Arena er egentlig tilgjengelig allerede nå, så dere kan gjøre dere kjent. Dere kjenner ikonet, det er DIPS Arena, DIPS Arena heter det, naturligvis. Der vil dere finne startside, dokumenter, gule lapper, og man kan jobbe i Classic via Arena. Så siste ordet jeg vil si her, det er jo det at det er mange nå tror at alt som vi gjorde i den gamle DIPS-en blir nå borte på en måte. Men jeg kan forsikre dere om at alt sammen blir med over i den nye. Så da tror jeg vi kan si at vi snurrer film, og hvis vi er godt forberedt, så kommer det her til å gå helt utmerket. Så da er det bare å trykke på play, og takk for meg. Google Ludvigsen, og skal gi dere en demonstrasjon på et utvalg av funksjonalitet i Arena, sånn at dere får en forståelse for hvordan Arena er bygd opp. Og det er store visuelle endringer, så man kan derfor se på det som et systembytte å gå over fra Classic til Arena. Vi skal først se på funksjonaliteten som ligger i startsida. Og vi begynner med startmenyen, som man finner øverst til venstre. Når jeg klikker på den, så får jeg opp alle de funksjonene og siden jeg har tilgjengelig i innlogget brukerrolle. Man kan kjapt bygge opp sin egen hurtignavigator, og da fører man musepekeren opp og trykker på tegnestiften som kommer opp. Da velger man den funksjonaliteten som man bruker mye. Den legger seg da i hurtignavigatoren på siden her, og man kan da kjapt åpne siden herfra. I Arena så kan man jobbe på 2 skjermer. Man høyreklikker da i den siden man har lyst å flytte, og velger flytt ut i sekundærvinduet. Den åpner seg da i en egen side, og man kan lett dra den over til skjerm nummer 2. I Classic så bruker mange noe som de kaller for profiler. I Arena så heter dette arkfane. Og man kan bygge opp sine egne arkfaneoppsett.
Hvis jeg har lykset litt på forhånd, så har jeg laget meg to oppsett. Et for poliklinikk og et for operasjon. Så de siden jeg trenger når jeg jobber på poliklinikk, de vil jeg da kunne kjapt hente frem via arkfana. Søkefeltet her i Arena, dere ser her oppe, her ligger ulik funksjonalitet. I søkefeltet, det gir mulighet for å søke på både pasienter og funksjoner og pasient-ID. Hvis jeg søker på doku, så får jeg opp da forslagene til pasientene og legger seg øverst. Og så siden, og så funksjonene under her. Under menyen for pasient her, her finner man funksjon på å skrive ut pasientarbeid, og man kan også skrive ut pasientetiketter herfra. Under støttemenyen så finner man forskjellige uthopp. Det er det dere finner under verktøy i Classic i dag. Og her vil det også være uthopp til Arenaportalen. Under startmenyen så finner man pasientnavigatoren. Og her i mine pasienter så ser man blant annet de siste pasientene man har aktivert. Man kan kjapt aktivere pasienten herfra. Og når jeg har aktivert en pasient som her har nettet demofilm, så får jeg opp en knapperad her til høyre. Og her ligger det mye funksjonalitet. Man kan blant annet opprette et nytt dokument herfra. Man kan diktere et dokument, skanne. Og man kan også gå til å registrere de medisinske kodene herfra. Så har vi en funksjonalitet som heter utvidet pasientinformasjon. Jeg bruker hurtigtast F8 eller klikker på den. Og jeg vil da kunne se mer informasjon om pasienten, som for eksempel telefonnummer og fastlege og pårørende. Uten at jeg må åpne flere sider for å komme til den informasjonen. Jeg lukker bare den nå, for den tar litt plass i bildet. Som dere ser så kom det også opp litt ikoner bak pasientnavnet, og hvilke ikoner som kommer opp her er avhengig av hva som er registrert på pasienten. Denne pasienten har registrert smitte og registrert kritisk info. Da kan jeg ved å holde musepekeren over få utvidet informasjon om de registreringene. Vi skal nå registrere hjelp på denne pasienten, og den går jeg her. Og det er først av nå jeg må ta stilling til om dette er en innleggelse eller en poliklinisk kontakt. Det gjør man under omsorgsnivå. Jeg velger nå å legge inn denne pasienten, og som dere ser er det feltet her med merket med oransje strek og stjerne, og det er obligatoriske felt som må fylles ut før man får gå videre, lagre eller godkjenne. Kjapt fylle ut de her feltene. Sånn. Her kan man lagre og lukke, men jeg velger lagre og fortsett. Og blir da ruta inn direkte i siden opphold. Oppholdssiden, det er en sammensatt side her man kan utføre ulike registreringer som er knyttet til dette oppholdet. Og hvilke data som er her vil variere om det er en innleggelse eller om det er en poliklinisk kontakt. Her får man tilgang til inndata. Man kan registrere de medisinske kodene herifra. Her finner vi også sengepostrutiner. Jeg skal bare lukke hurtignavigatoren så vi får litt bedre plass. Det er herfra man skriver ut pasienten. Herfra kan man overflytte pasienten til både ny avdeling eller postoverflytte pasienten. Vi kan registrere fravær og ledsager og eiendeler her fra dette bildet. Ny funksjonalitet er at vi kan gjøre innleggelsen om til en poliklinikk hvis det viser at pasienten ikke blir innlagt allikevel. Og det er her man registrerer PLO-kommune, og man kan gjøre alle PLO-registreringen også herfra. I Arena så må man ved utskriving av pasienten ta stilling til videre plan.
Og dette er noe som hver enhet må lage gode rutiner rundt. Under videre plan kan man da sette pasienten opp på venteliste. Man kan gi ny time, eller man kan sette pasienten som ferdigbehandlet. Men det som er satt som default her og automatisk kommer som forslag, det er at vurdering for oppfølging ikke er gjort, og man da setter av pasienten på en venteliste, og det vil gå en arbeidsoppgave til kontor for oppfølging her. Jeg vil ikke skrive ut denne pasienten nå, så har jeg avbrytt. Denne pasienten er jo innlagt, så vi vil kunne finne den på sengepasslista. Sengepasslista er liksom en frittstående lista. Og gevinsten med pasientliste i Arena er at mye av registreringen kan gjøres direkte her i listen. De kolonner man kan registrere direkte i er merket med blå eselører. Sånn at jeg kan her legge pasienten i en seng. Jeg kan registrere team. De andre feltene uten eselører, det er feltene som har hentet registreringer som er gjort andre plasser. Mange av pasientlisten i Arena har også egne menyer. Og hva som ligger i disse menyene vil variere ut fra hvilken type liste det er. Vi skal nå sette denne pasienten opp til operasjon, og det gjør vi via SIA operasjon. Operasjonsmodulen det er en stor og omfattende modul som består av flere elektroniske skjemaer, og man vil finne da informasjon tilknyttet en operasjon samlet på ett sted. Vi går her og trykker ny operasjon, og fyller ut operasjons- og prosedyrebestillingen. Vi velger hastegraden på operasjonen, og den setter vi til haster innen 24 timer. De obligatoriske feltene må fylles ut før vi kommer videre. Når jeg godkjenner denne, så havner pasienten også på dagens operasjonsprogram som Ø-hjelp. Og vi kommer direkte inn i operatørbeslutningen. Vi kunne nå ut de obligatoriske feltene. Og godkjenn og lukk. Her ser vi nå at operatørbeslutningen er fylt ut. Til høyre så ser man dokumentene som er tilknyttet operasjonssaken. Som dere ser, så er det to faner inni siden operasjon. Og under gjennomføring og dokumentasjon, så kan man fylle inn klokkeslettene direkte underveis i operasjonsforløpet her. Vi skal nå gå over til siden bestilling og bestille noen blodprøver til en pasient. For å få opp tjenestetilbudet her nede, så er det nødt til å være en rekvirerende lege satt inn. Jeg går i mappestrukturen og velger de prøvene jeg ønsker. De vil da legge seg her under lagtjenester. Og det er mulig å fylle ut kliniske opplysninger her. Under planlegging av prøvetaking så vil man se hvordan materialet er lagt, og man kan velge at denne prøven skal tas til en runde. Jeg ser at det er disse prøvene jeg ønsker å rekvirere, så sender jeg bestillingen. Jeg blir da ruta over til fanen oversikt, og her vil jeg se da hvis det er flere prøver som er sendt til laboratoriet. Dette er jo da
som er samlestedet vårt for alt som gjelder arena. Vi i utgangspunktet så har vi en regional portal, men vi så at det var behov for at alle kunne legge til litt lokalt innhold per KF, så derfor har vi splittet den. Og man må da altså velge på forsiden sitt helseforetak. Og kommer da til for det meste regionalt innhold og noe lokalt innhold. Her søker man på det man lurer på, og får opp en rekke med hurtigguider. Vi har over 270. Hurtigguiden er en kjapp støtte til hvordan du skal gjøre ting i arena. Prosedyren, hvis det eksisterer en prosedyre, er lenket til her nede. Og vi anbefaler alltid å sjekke prosedyren hvis man er usikker. Ja, det er i hvert fall her da du kan klikke på lege, og så kommer du inn og får se alle guidene som ligger. Finner samme guiden, finner også her forskjellige trinn, da, alle trinn som en prosess består av, for eksempel. Da tror jeg kanskje ikke jeg får vise deg uttoppene når jeg hopper til en annen side, muligens fordi jeg deler et vindu. Det man i hvert fall finner bortover her er jo da e-læring, og når jeg klikker på den, så ser dere fremdeles bare det samme bildet. Ja. Ja, sorry. Ja, da er det bare rett og slett dyplenker direkte til e-læringskursene her. Lenke til arena-prosedyrer. Lenke til alt opplæringsmateriell som vi har lagd. Demoene, sånn som den som ble vist i dag, ligger her. Og så er det sånn at vi alltid er ute etter å bli bedre, så er det noe man lurer på eller vil gi oss innspill på, så send oss gjerne en mail.